Nå vil jeg si at det ville være underlig om NRK hadde spilt en helt nøytral rolle i denne presidentvalgkampen. Mitt Romney har vel gått lenger enn kanskje noen annen til å si at, til at Trump er uegnet til å lede en stor nasjon, at han er en farlig mann med en karakter som har lik mennesker som har ført andre nasjoner ut i elendighet. Noe en person som jeg vil kalle ikke bare en bulgarianer, men noe som vel mange også med et faglig uttrykk kaller psykopater. Tor Bjarne Bore var det først. Du synes jo at NRK ikke skulle spille en nøytral rolle? Nei, altså jeg mener at det må være lov til å være mer kritisk mot Trump. Altså noe også amerikanske medier har vært, altså de har hvor man i en helt annen grad har spurt om dette er en person som egner seg som nasjonal leder. Barack Obama fikk 66 millioner stemmer forrige gang, Mitt Romney 61. Trump får antagelig omkring 50 millioner, og mange av disse 50 millionene er mennesker som kan finne på litt av hvert. De har blitt direkte oppfordret til å ta, eller indirekte oppfordret til å ta livet av Clinton. Med fare for å starte diskusjonen, så er det sånn at det er jo noen ting i verden som er rett og noe er galt. Og vår oppgave, som jeg er veldig opptatt av overordnet, er at vi skal styrke demokratiet, vi skal styrke integrasjon, vi skal styrke være limet i samfunnet, vi skal jobbe for aksept av mangfold og forskjellighet. Og det er klart at med fare for å starte diskusjonen, så er det sånn at det er jo noen ting i verden som er rett og noe er galt. Og vår oppgave, som jeg er veldig opptatt av overordnet, er at vi skal styrke demokratiet, vi skal styrke integrasjon, vi skal styrke være limet i samfunnet, vi skal jobbe for aksept av mangfold og forskjellighet. Og det er klart at i noen tilfeller, uavhengig også av denne diskusjonen, så skal vi fremme noen av de verdiene som det står i våre vedtekter, og hvor Stortinget og det norske samfunnet har gitt oss som oppgave. Og det er klart at når man får den type diskusjoner som du peker på nå, kvinner, likestilling, demokrati, så er det ikke alltid på den ene og den andre siden, men det er en dekning av det som skjer der og da. Så jeg har bare lyst til å si det, for jeg brenner veldig for at vi skal selvsagt følge publisistiske, redaksjonelle verdier. Vi skal dekke ting, få fram ulike syn, men vi har også et demokratisk oppdrag. Og da er det noen grenser for når også vi i vår dekning kan vise at noe er rett og galt.